For ord om korset er en dårskap for dem som går fortapt, men for oss som tror, som blir frelst, er det en Guds kraft. For det står skrevet, jeg vil ødelegge de vises visdom, og de forstandiges forstand vil jeg gjøre til igjen. Hvor er en vis mann? Hvor er en skriftlærd? Hvor er en forsker i denne verden? Har ikke Gud gjort verdens visdom til dårskap? For da verden ved sin visdom ikke kjente Gud i Guds visdom, fant Gud for godt å frelse dem som tror ved forkynnelsens dårskap. For jøder krev tegn, og grekere søker visdom. Men vi forkynner Kristus korsfestet, for jøder et anstøt, og for hedninger en dårskap. Men for dem som er kalt både jøder og grekere, forkynner vi Kristus, Guds kraft og Guds visdom. Ja. Brødre, legg merke til det kall dere fikk. Ikke mange vise etter kjøn ble kalt, ikke mange mektige, ikke mange høye. Men det dåraktige i verden, det utvalgte Gud seg for å gjøre de vise til skam. Og det som er svagt i verden, det utvalgte Gud seg for å gjøre det sterke til skam. Det som er lavt i verden, det som er foraktet, det utvalgte Gud seg. Det som ingenting er for å gjøre det til intet som er. For at intet kjød skal rose seg for Gud. For det er hans verk at dere er i Kristus Jesus. Han som for oss har blitt visdom fra Gud, rettferdighet, helliggjørelse og forløsning. For at, som skrevet står, den som roser seg, han roser seg i Herren. Og da jeg kom til dere brødre, kom jeg ikke med mesterskap i hva dere viste om, og jeg forsynte dere Guds vitnesbyrd. For jeg vil ikke vite av noe blant dere uten Jesus Kristus og han korsfestet. Jeg var hos dere i svakhet under stor frykt og ved. Og min tale og min forkynnelse var ikke med visdomsovertalende ord, men med ånds- og kraftsbevis. For at deres tro ikke skulle være grunnet på menneskelig visdom, men på Guds kraft. Likevel visdom tar vi blant de fullkomne. Det er en visdom som ikke tilhører denne verden eller denne verdens herre, de som går til grunnen. Nei, som et mysterium kaller vi Guds visdom. Den skjulte som Gud fra evighet av har forutbestemt til vår herrelighet. Denne visdom kjente ingen av denne verdens herre, for hadde de kjent den, da hadde de ikke korsfestet herlighetens herre. Men som det står skrevet, det som intet øye har sett og intet øre, hørt det som ikke kom opp i noe menneskes hjerte, det har Gud berett for den som elsker ham. Amen. Amen. Her er det et avsnitt fra det Paulus skriver til Korinteren. Og han begynner jo her med det vi leste. Kristus har ikke utsendt meg for å døpe, men for å forkynne evangeliet. Paulus hadde jo ikke noe imot dåp, det var ikke det. Han forsøker å si her, men de hadde jo gjort det til et stridsspørsmål, til et splittelsestema. Jeg holder meg til den, jeg holder meg til den. Jeg er døpt av den, jeg er døpt av den. Jeg følger den, jeg følger den. Og det er til dem han sier at det viktige er ikke at du er døpt av meg eller døpt av ham. Det er noe helt annet som er viktig. Og så kommer han inn på det som er selve kallet som han har mottatt, det som er grunnen til at han er utsendt. Og han sier, det er for å forkynne evangeliet. Det er for å forkynne evangeliet. Og i det avsnittet som vi var inne på her, så går han nettopp inn på at det er to måter man kunne forkynne evangeliet på. Det ene var med visdomsovertalende ord. At man forsøkte å komme med filosofiske betraktninger, noen avanserte tankesprang. Men altså, mennesker klarte ikke å finne Gud i visdom. Visdommen menneskene kom fram med, kom aldri fram til Gud. Og derfor så sier han at det var noe annet som jeg gjorde. Jeg kom med en forkynnelse av noe annet. Noe som ikke var store, høye tanker, noe som ikke var filosofier, noe som ikke var noe av alt dette. Men jeg kom med en enkel forkynnelse av et bestemt område. Og så sier han, derfor kan dere også se på hvem det var som mottok kallet. Det var ikke de som absolutt skulle ha en avansert filosofi, men de som mottok kallet, det var enkle mennesker. De som kanskje ikke hadde krefter og kapasitet til overs. Du vet, hvis du går til noen og sier at her har du en bok på 1500 sider som forklarer de grunnleggende filosofiske spørsmål.
du må ha litt, ikke bare tid, men også krefter til overs for å lese noe slikt. Tenk på den som er en slave som han var på den tiden, som jobbet fra morgen til kveld. De kunne ikke sette seg ned sånn sett og forsøke å sette seg inn i disse voldsomme teoriene. Men de trengte noe. Et enkelt budskap som kunne komme til dem, men som kom med kraft. Som kom med mulighet og evne til å forvandle. Det var det de trengte, og det er det som Paulus sier her at han har fått å forkynne. Og han sier her i vers 17, men for å forkynne evangeliet, og det ikke med vise ord, for at Kristi kors ikke skulle tape sin kraft. Og når han taler her, så sier han at det var evangeliet som var det sentrale. Men evangeliet, det dreier seg, sier han, om Kristi kors. Ikke for å forkynne evangeliet, og det er ikke med vise ord for at Kristi kors ikke skulle tape sin kraft. Han sier ikke at jeg forkynte evangeliet, men ikke med vise ord slik at evangeliet ikke skulle miste sin kraft. Men det var korset som ville miste sin kraft ved de vise ordene. Så når han sier at jeg forkynte evangeliet, så forteller det oss at det var noe sentralt i evangeliet. Det som inneholder kraften i evangeliet, det er Kristi kors. For hvis evangeliet blir feil forkynt, så mister det kraften. Og den kraften det mister, det er korskraften. Men vi kan begynne bare litt smått med å si her. Se her, ikke med vise ord for at Kristi kors ikke skulle tape sin kraft. For at Kristi kors, og jeg skal tilgi deg om du ikke har tenkt så mye på akkurat det. Men korset, det er Kristi kors. Man har kommet dit hen at korset har fått en betydning i seg selv. Du kan gå i butikken og kjøpe et kors. Du kan henge rundt halsen, eller henge i ørene, eller du kan henge det på veggen, eller man har kors overalt. Men det er ikke korset som er av betydning. Det som gjør at det er av betydning, er at det er Kristi kors. Det var tre personer som hang på et kors da Jesus døde. De to andre korsene hjelper ingen. Det er Kristi kors som hjelper. Så kan du si, er det noe poeng i å si det vet ikke alle det? Nei, det er ikke sikkert man vet det hele tiden. Man kan bli opptatt med selve denne formen, dette bildet, det å ha noe på veggen, det å ha noe hengende der, det å ha noe rundt halsen, og så er det dette som man tenker på, og jeg har et kors. Men et kors har ikke kraften i seg selv. Det er Kristi kors. Det er at det har med Kristus å gjøre, som gjør at dette korset har noen virksomhet i det hele tatt. Du kan se, du vet, hvis du ser på TV fra litt sydligere land, så er det, hvis en fotballspiller skårer et mål, så er det armene opp og ned og frem og tilbake, og så tegner de korsets tegn. Og forskjellige prester og prelater og folk flest, når de går inn i kirker og ut av kirker, når de gjør den ene handling og den andre handling, så tegner de deg med det hellige korsets merke. Men korset har ingen betydning i seg selv. Det som gir det betydning er han som hang på korset. Det er Kristi kors. Og det er veldig viktig å få med seg. Nå er vi i påsketiden. Og da iblant så har de avisen og sånn en kavalkade med bilder fra over verden. Og da ser du ofte mennesker som går med der bærende på et kors. De drar på et kors. Det har vært beretninger om mennesker som har spikret seg selv til et kors. Nei, det er Kristi kors. Ikke vårt kors. Ikke et kors jeg
måtte plukke ut. Det er Kristi kors. Om jeg plager meg selv aldri så mye, det hjelper ingenting. For det er ikke mitt kors. Det er Kristi kors. For dem så var nok dette opplagt. De hadde sett kors. De visste hva kors var. Vi vet ikke hva kors er. Vi vet bare at en sånn figur som har noe med kirker og bedehus og kristelige mennesker å gjøre. Men på den tiden så var korset, det var omtrent som å si eksekusjonspelotongen, galgen, den elektriske stolen. Så ville du hengt en kopi av en elektrisk stol rundt halsen. Vil du henge en galge rundt halsen? Det gir ingen mening. Vil du henge en, hva skal jeg si, stat av en eksekusjonspeloton som står der med geværene hevet, vil du henge det rundt halsen? Vil du henge det opp på veggen? Det er meningsløst. Men man har kommet dit til at man har gjort korset om til en eller annen slags mystisk ting. Man tegner korsmerker, man har det hengende opp, og man i en del land og tradisjoner, spesielt i katolske land, så er det folk de gisker seg, de plager seg for å tenke på Jesu lidelse. Men Jesu lidelse var det han som var for oss. Det er Kristi kors. I Galaterne 6:14 sier Paulus: men det skal være langt fra meg å rose meg uten av vår Herre Jesu Kristi kors. Han roste seg ikke av det korset han måtte bære. Han roste seg ikke av det han måtte få oppleve. Men han sier, det han roste meg av er Jesu Kristi kors. Hans kors. Det korset han hang på. Det korset som har med ham å gjøre. Mennesker har ofte en tendens til å rose seg av sitt kors. Ja, jeg har lidd mye. Jeg har gått igjennom mye. Og jeg husker en gang så på et TV-program hvor en predikant stod der og la ut om hvor mye forfølgelse han hadde gjennomgått. Og så var det en annen som bare avbrøt ham og sa som så, du sa, det er bare løve som liker martyr. Og det er en sannhet i det. Hvis vi står der og snakker om våre lidelser og våre plager, det bringer ikke noe godt til noen. Men altså, jeg vil rose meg Jesu Kristi kors. Jeg vil rose meg at jeg har møtt et kors som har kraft til å frelse. Som har kraft til å fjerne min synd. Som har mulighet til å gjøre noe med meg. Han sier til Filipperne, som jeg ofte har sagt dere og når igjen sier med tårer, mange vandrer som fiender av Kristi kors. Fiender av Kristi kors. Fiender av det han gjorde. Så korset, det er ikke viktig i seg selv, det er viktig fordi det er Kristi kors. De som går rundt og spikrer seg selv til et kors og drar på et kors, det bringer ikke noe positivt med seg. Det er ikke det som gir noe. Det som gir noe er Kristi kors. Og det er det viktig at vi får med oss. Så skal vi gå tilbake igjen til vers 17 og 18. Og Kristus har ikke utsendt meg for å døpe, men for å forkynne evangeliet. For å forkynne evangeliet. Og det ikke med vise ord for at Kristi kors ikke skulle tape sin kraft. For ordet om korset er vel en dårskap for dem som går for tak. Men for oss som blir frelst er det en Guds kraft. For ordet om korset. Han sier altså ikke engang at korset er en Guds kraft, men ordet om korset. Så når du ser her, så sier han først, forkynne evangeliet. Forkynne evangeliet. Og så snakker han om Kristi kors. Og så sier han ordet om korset. Så var det altså ikke selve korset som så det, men det var budskapet om korset. Det var ordet om korset. Og evangeliet, det er bundet til budskapet.
budskapet om korset. Evangeliet, det at vi skal forkynne om Kristi kors og hva som skjedde på korset. Evangeliet ikke budskap om hva jeg skal gjøre. Ja, skal ikke jeg gjøre noe, kan du si? Må jeg ikke omvende meg? Må jeg ikke høre Herren til? Må jeg ikke leve for ham? Må jeg ikke la meg døpe? Ja, alt det der ting du kan si at ja, det stemmer. Men evangeliet, det et budskap som sentrert om hva han gjorde for meg. Det et budskap som sentrert om hva som skjedde på korset. Det det evangeliet dreier seg om. Å presentere ordet om korset. Å presentere budskapet om det som skjedde på korset. Og du lurer kanskje på hvorfor sier du det? Ikke det selvfølgelig? Men jeg har en følelse at det ikke alltid selvfølgelig. Du har rundt omkring store forsamlinger hvor man skal invitere til frelse, og så sier man bare at ja, nå ber du synderens bønn, og så du frelst. Det fungerer på den måten. Hvordan fungerer det på? Jo, det når mennesker får se korset. Får se hva som skjedde på korset. Får se han som hang på korset. Og skjønner at han hang der for min skyld. Han hang der i stedet for meg. Jeg var skyldig, men han tok skyld. Og man får oppleve i sin sjel og i sitt indre at han tok min plass. Jeg får del i den renselse som hans blod betalte for. Det da man blir frelst. Man blir ikke frelst ved noe man selv gjør. Det ikke det at jeg har sagt i og de ordene som gjør meg frelst. Det at jeg har fått ved tro grepet tak i ham og fått erkjent at han tok min straff for at jeg skulle få del i hans rettferdighet. Så evangeliet det ordet om kors. Det heller ikke, evangeliet heller ikke først og fremst ordet om mitt behov. Man har hatt en periode hvor det har vært veldig populært med å ha en slags behovsrettet forkynnelse. Og behovssentrert virksomhet. Man skal snakke om menneskenes behov. Men evangeliet først og fremst om hva Jesus gjorde. Det mange ting vi kan føle behov for. Men evangeliet ordet om korset. Det ordet om hva som skjedde på korset. Det også en del mennesker som tror som vi gjør på en Gud. Og så trekker vi noen logiske slutninger. Så sier man som så at ja, vi tror på en Gud. Det betyr at Jesus Gud. Ånden Gud. Og det å bli fylt av ånden, det å ta imot ånden, å ta imot Jesus. Så det som sentrum for det vi gjør, det som målet med å forkynne, så å få folk til å bli omstått. For hvis de bare får en opplevelse og begynner å ta litt tunge, ja, da har de jo tatt imot Jesus siden Jesus ånd. Men det en grunnleggende feil. Og det at evangeliet ordet om korset. Det ikke ord om pinsedag. Evangeliet ordet om korset. Evangeliet ordet om hva som skjedde på Jesu Kristi kors. Ja, visst, jeg tror på hans fylle. Men evangeliet, det å bringe frem en bestemt hendelse. Kraften i evangeliet, det kraften i korset. Og så det at han altså sier at vi skal forkynne evangeliet. Ordet om korset. Hva det betyr? Jo, hvis det ordet om korset, så må det være om noe som hendte på korset. Ordet om korset ikke at det var så høyt, så bredt, består så mange deler, var laget av dette materialet. Det noe helt annet. I Romerbrevet 1 og vers 16 og 17, så snakker Paulus der om evangeliet, altså ord om korset. Og han sier der i Romerne 1, 16, for jeg skammer meg ikke ved evangeliet,
For det en Guds kraft til frelse for hver den som tror, både for jøde først, og så for greker. For i det åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro, som det står skrevet, den rettferdige av tro skal leve. For i det åpenbares Guds rettferdighet. Altså, jeg skammer meg ikke ved evangeliet, for det en Guds kraft. Og hvorfor en Guds kraft? Det en Guds kraft fordi du åpenbarer Guds rettferdighet. Evangeliet, ordet om korset, det en åpenbaring av den guddommelige rettferdigheten. Det det som gjør det til en Guds kraft. I Romerne 3, vers 1 og 20, så sier han der, men nå Guds rettferdighet, som loven og profetene vitner om, blitt åpenbart uten loven. Nå Guds rettferdighet blitt åpenbart. Så det som skjedde på korset, for det som den sammenhengen det står i, det at det skjedde en åpenbarelse. Det var noe som ble åpenbart for oss. Og da snakker jeg ikke om en personlig åpenbart. Du vet, det to forskjellige typer åpenbarelse. Det ene den personlige åpenbarelsen, hvor jeg har mine øyne lukket, og så tar Herren og drar sløret til siden slik at jeg får se. Og det har du opplevd mange ganger. Og det har du sikkert sett hos andre. At de kommer til deg så overbegeistret og sier, se her, jeg har sett. Og så tenker du at, ja, det så jo jeg for 50 år siden. Har du først sett det nå? Men det en personlig åpenbarelse. Ja. Men så det den store åpenbarelsen. Og det når Gud åpenbarer noe. Når Gud viser frem noe som ingen noensinne har sett. Når sløret ikke ligger foran mine øyne, men det ligger over det som blir åpenbart, og Gud tar sløret vekk, slik at man kan se det. Og han sier, det var det som skjedde på Golgata kors, da Jesus hang der, så ble Guds rettferdighet, den som loven og profetene vitner om. Loven og profetene, de forteller du skal ikke. Sånn skal du gjøre, sånn skal du ikke gjøre. Se hva Israels folk gjorde, det var ikke rett. Og det vitnet om Guds rettferdighet. Men nå sløret dratt til side, og vi kan se Guds rettferdighet slik den egentlig At Guds rettferdighet, som loven og profetene vitner om, den blitt åpenbart uten lov. Så sier han videre, dette Guds rettferdighet ved tro på Jesus Kristus, til alle og over alle som tror. For det ingen forskjell. Alle har syndet og makt, mangler Guds herlighet, og de blir rettferdige for intet av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Han stilte Gud til skue i hans blod, som en nådestol ved troen, for å vise sin rettferdighet, fordi han i sin langmodighet hadde vært over med de synder som før var gjort. Det lettere ville Gud vise sin rettferdighet i den tid som nå så han kunne være rettferdig og rettferdiggjøre dem som har troen på Jesus. Jeg vet ikke om du legger merke til det, men det et veldig visuelt språk her. Han snakker om hva man ser. Altså først så var det, han sier just rettferdighet er blitt åpenbart. Så sier han at han stilte Gud til skue i hans blod. Og så sier han, for å vise sin rettferdighet. Han gjentar det, for å vise sin rettferdighet. Så han sier han åpenbart, han stilt det til skue, han ville vise sin rettferdighet. Ja, hvorfor det? Hvorfor det egentlig? Du kan si i det gamle testamentet, når de gikk inn i det aller helligste med blodet, så man sånn sett ikke så veldig mye der inne. Og Gud, han kunne jo bare sagt som så at, kjære forsamling, mine damer og herrer, nå vil jeg erklære at jeg vil klare til rettferdighet. Så gikk det. Men det holdt ikke for ham. Han sier han ville vise sin rettferdighet.
Han ville åpenbare sin rettferdighet. Han ville stille ham til skue, slik at alle kunne se ham. Det står der, vet du, at det var nær forbi, det var mange som gikk forbi. Det var massevis av vitner som sto der og så. Det var massevis av mennesker som fikk med seg det som hendte. Man kunne på en måte ikke senere finne opp en historie om det. Det var så mange øyenvitner, både av de som var for og de som var mot. Jesus døde der på det korset, og Herren viste det frem i all offentlighet, at man skulle se hva som skjedde. Korset er ikke først og fremst et stykke tre. Det er et sted hvor Gud åpenbarer noe for oss. Og her sier han vil vise sin rettferdighet. Og så har vi det kjente ordet i Romerne 5, vers 8. Men Gud viser sin kjærlighet til oss. Vi er Kristus døde for oss, mens vi ennå var syndere. Så hva er korset? Jo, korset er Guds åpenbarelsessted. Korset er stedet hvor Gud åpenbarer sin rettferdighet og sin kjærlighet. De tingene er jo ting som man ofte tenker på som motsetninger til hverandre. Men Gud har åpenbart begge deler på samme sted. Gud viser sin rettferdighet, og han viser sin kjærlighet samtidig når Kristus dør der på kors. Da Jesus hang på korset og døde, da hans blod rant, så var det en åpenbarelse av Guds rettferdighet, og det var en åpenbarelse av Guds kjærlighet. Derfor så er det at dette er et budskap vi forkynner. Det er sånn sett ikke et sted som er viktig. Det er ikke noe stort poeng å skulle dra til Jerusalem og så krangle med alle. Hvor er det egentlig som er stedet hvor Jesus hang på korset? Er det i Golgata-kirken, er det i Gordons Golgata, eller var det kanskje et annet sted? Det spiller ingen rolle. Det er ikke et geografisk sted. Og du trenger heller ikke dra rundt til alle de kirker som har en flis av korset hengende et eller annet sted. For det er ikke en fysisk ting. Men korset er stedet hvor Gud åpenbarte sin rettferdighet og sin kjærlighet samtidig. Det er der han viser at det er en dom over et hvert menneskes liv, for alle har syndet og fattes Guds herlighet. Alle har syndet og mangler total den ære og herlighet som trengs for å skulle være i den herlige Guds nærvær. Men den dommen, den falt på ham. Herlighetens Herre tok selv på seg dommen. Vi manglet herlighet, men han som hadde herligheten, han tok på seg dommen, han tok på seg vår skam, for at vi skulle få del i hans herlighet. Herlighetens Herre hang der, og viste samtidig Guds rettferdighet og Guds kjærlighet. Derfor så er viktigheten ikke i kors, men i ordet om kors. Paulus sier til galaterne, uforstandige galatere, hvem har forhekset dere, dere som har fått Jesus Kristus malt for øynene som korsfestet? Jeg presenterte for øynene på dere. Jeg satt opp som en stor plakat og viste dere, Jesus Kristus, han døde på korset. På korset skjedde det noe. På korset var det noe som dere må gripe tak i. Og galaterbrevet der er nettopp et oppgjør med de som tror at de selv kunne bli frelst. At de selv kunne ordne sitt Guds liv. Men han forteller dem det aller mest sentrale, det er hva han gjorde. Han sier, dere begynte i ånd, til dere fullende i kjøp. Eller sagt litt annerledes, dere ble frelst i ånd, og nå ønsker dere å helliggjøres i kjøp. Dere ønsker å bli bedre i kraft av dere selv. Han sier, den kraften kommer alltid fra korset.
For oss som blir frelst, er det en Guds kraft. Ja. Og som fortløpende blir frelst, de kjenner hele tiden kraften fra Gud. I det øyeblikk du tenker at det er kraften fra meg selv som skal holde meg pågående frelst, så har de tatt. Det er så lenge jeg hele tiden ser deg kraften fra Gud. Kraften fra korset, kraften fra hva Jesus gjorde på korset. Det at han døde for meg, at jeg hver eneste dag kan gå rundt med vissheten om at han døde for meg. At jeg hver eneste dag kan vite at hans blod rant for meg. At jeg hver eneste dag kan vite at han tok straffen for meg. Og gang på gang at jeg i sorg og kanskje med tårer kommer og sier, Herre, jeg falt igjen. Det gikk ikke så bra. Og jeg fatter ikke at du er villig til å ha meg, men takk at korsets kraft er for meg. Takk at blodet på korset, det dekker også meg. Det dekker meg fortsatt. Det dekker meg ennå. Og som blir frelst, jeg opplever hver eneste dag å få del i korskraften. Derfor så sier han, men vi forkynner Kristus korsfestet, for jøder et anstøt og for hedninger en dårskap. Men for dem som er kalt både jøder og grekere, forkynner Kristus, Guds kraft og Guds visdom. Ingen kan få del i ham som kraft og visdom, uten at du først har fått del i ham som korsfester. Så er det at han sier her, hvis vi ser det i 2. Korinther, i 1. Korintherbrev, kapittel 2. Og jeg håper i hvert fall at jeg kan få formidle litt av det som jeg har sett og tenkt på her. 1. Korintherbrev 2, og vi kan ta fra vers 2. For han sier der, jeg ville ikke vite av noe blant dere uten Jesus Kristus og ham korsfester. Jeg var hos dere i svakhet under stor frykt og bede. Og min tale og min forkynnelse var ikke med visdomsovertalende ord, men med ånds- og kraftsbevis. For at deres tro ikke skulle være grunnet på menneskelig visdom, men på Guds kraft. Igjen så ser vi disse tre ingrediensene. Det er hans korsfestelse. Det er hans, Paulus sin tale og forkynnelse. Og det er Guds kraft. Ordet om korset, det skal bringe frem Guds kraft. Og her starter han altså med å si at jeg vil ikke vite at noe iblant dere uten Jesus Kristus og ham korsfestet. Ja. Og igjen, la oss se bare på det uttrykket, ham korsfestet. Hva betyr det når han sier ham korsfestet? Jo, det viser jo at det er ikke korset som er av betydning. Det er han som hang på korset. Som er av betydning. Det er hans korsfestelse. Kors kunne vært brukt som til mange ting. Og for alt vi vet, så kan det uken etter ha vært en annen forbryter som ble drept. Og kanskje ble han hengt på akkurat det samme trestykket som Jesus hang. Hva vet vi? Men det er ikke korset. Det er korsfestelsen. Som er det. Det er han som hang på korset. Det var at Jesus var villig til å gå til korset og der ta på seg vår skyld. Det er det som er det viktige. Men når vi ser her, så ser vi at det står i litt annen rekkefølge. Altså i 1. Korintherbrev 1, så sier det i vers 23, men vi forkynner Kristus korsfestet, og i vers 24, men for dem som er kalt, forkynner vi Kristus. Så sier han her, jeg vil ikke vite av noe blant dere uten Jesus Kristus og ham korsfestet. Så han har snudd rekkefølgen. Han sier når det gjelder forkynnelse, så forkynte vi først korsfestelsen. Og deretter forkynte vi Kristus som Guds kraft og Guds visdom. Men det jeg vil vite av iblant dere, det var Jesus Kristus og ham korsfestet. Og det jeg håper å
få formidlet litt her. Han sier, jeg vil ikke vite noe annet enn Jesus Kristus. Først må dere vite hvem han er. Og så er det han korsfest. Jesus Kristus og han korsfest. Før du kan bli opptatt med korsfestelsen, så må du finne ut hvem er denne han som ble korsfest. Jesus Kristus og han korsfest. Før vi finner ut hvem han er, kan vi ikke vite hva korsfestelsen dreier seg om. Da blir korset bare en slik magisk ting som det er for veldig mange. Jeg har et kors som jeg griper tak i. Jeg har et korsmerke som jeg slår i håp om at det skal beskytte meg. Det blir en slags magisk handling. Det blir en slags trygg. Ut av det. Men det vi først og fremst må vite er, hvem er han? Du vet, i vers 8 så sier han, denne visdom kjente ingen av denne verdens herrer, for hadde de kjent dem, da hadde de ikke korsfestet herlighetens herre. Hvem ble korsfestet? Det var herlighetens herre. Og det var det han sa i Romerbrevet. Alle har syndet og mangler Guds herlighet. For Gud, han som bor i et lys som ingen kan komme til, han er full av ære og herlighet. Og denne herligheten, sier Johannes, vi så hans herlighet. En herlighet som denne enbårds sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Når vi virkelig blir kjent med ham, fikk vi se herligheten. Vi fikk se at han er herlighetens herre. Vi fikk se at når vi skuet inn i hans åsyn, så vi bare herligheten. Og denne herlighetens herre, han er den som blir korsfestet. Det er derfor min mangel på herlighet ikke hindrer meg i å komme til en levende Gud. Fordi herlighetens herre var villig til å ta på seg skammen på korset. Det å dø på et kors var ikke bare en straff. Det var en skam. Det var en forbannelse. Forbannet av hver den som henger på et tre. Men du vet, en som ble korsfestet, ble ikke bare sånn stille og rolig tatt liv av. Han ble hengt opp slik at alle kunne se hvem det var som henger der. Det var ikke en forbrytelse som i all stillhet ble gjort opp. Du vet, det står om Josef da han trodde at Maria hadde vært utro. Så sa han som så, han ville skille seg fra henne i stillhet. Bare sånn stille og ro. Ikke la noen få vite. Ikke at det skulle bli en stor sak. Bare stille og rolig ordne opp i det. Og det meste blir stille og rolig ordnet opp i. Du leser i avisene. Så står det liksom, ja, en 40 år gammel mann er arrestert for mord, for overfall. Ja, du vet ikke hvem det er. Det blir ordnet litt stille og rolig. Men en korsfestelse var ikke stille og rolig. En korsfestelse var at du hang på et tre. Og de som hang der, du vet, det står at de kastet lodd om hans kjortel, de delte hans klær, så han hadde ikke klær. I bildet som han maler, så kan man henge litt klær på ham, så det skal se litt anstendig ut, men man hang der naken på et tre, hengt opp så alle kunne se det. Det var for å gi så mye skam som mulig til den som hang. Så her har du altså herlighetens herre, som blir hengt på skammens tre, for at vi som har mer enn nok å skamme oss over. Vi som måtte si at alle har syndet og mangler Guds herlighet. De kan få del i hans herlighet. Fordi han var villig til å bytte den ut. Han var villig til å gi sin herlighet til menneskene ved å ta på seg vår skam. Vår skyld. Alt sammen tok han på seg. I Zakaria 12:10 så står det dette, men over Davids hus og Jerusalems innbyggere vil jeg utgynne nådens og bønns ånd, og da skal de skue opp til meg som de har gjennomstunget. Vi hørte det her en dag.
Og Johannes han siterer det og sier, og igjen sier et annet skriftord, de skal se hen til ham som de har gjennomstått. Hvem var det som hang på korset? Det var ikke en eller annen forbryter. Det var heller ikke en eller annen god mann. Det var heller ikke en eller annen profet. Det var Jehova selv som kom ned. Det var den levende Gud som ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen ble lagt på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Det var ved at han selv kom ned. Derfor sier han, jeg vil ikke vite av noe annet iblant dere enn Jesus Kristus og ham korsfest. Det første er, vit hvem han er. Jesus Kristus, han som er herlighetens Herre, han som er kongers konge, han som er den øverste du kan tenke deg, han som er den levende Gud, min Herre og min Gud, som Thomas sa til ham. Han er, som han sier, at jeg vil ikke vite av noe annet iblant deg enn han. Dere må være et folk som er konsentrert om han. Dere må være et Jesus folk. Ja, men mangler vi ikke da et par personer, skal vi glemme dem? I ham, hvor hele guddommens fylde legen er. Så når vi ser ham og han, er det den eneste vi kan se. For Gud, han er den usynlige Gud, står det. Han som intet menneske noensinne har sett, heller ikke kan se. Men han åpenbarte seg i Jesus Kristus. Han kom i kjød i Jesus Kristus. Og vi kunne se ham. Og vi så hans herlighet. Vi har sett hans storhet. Vi har sett Gud åpenbart i Jesus Kristus. Derfor sier Paulus, jeg vil ikke vite av noe annet iblant dere enn Jesus Kristus. Og så føyer han til, for at ingen, noen skal tro at det er å studere teologi man blir frelst. Eller det er å filosofere over denne Gud at man blir frelst. Så sier han Jesus Kristus og ham korsfestet. Ja. Og ham korsfestet. Det er når du ser hvem han er, og vet at han ble korsfestet. Det er ikke bare noe sentimentalt med et kors. Det er han som hang på korset. Det er korsfestelsen av han. Det er det han gjorde. Han som sier, jeg har makt til å sette mitt liv til. Og jeg har makt til å ta det igjen. Han som frivillig ga sitt liv. Han som var, som det står i Filipperne, han var i Guds skikkelse. Aktet han ikke for å prøve å bytte å være Gud lik. Men altså selv ga han avkall på det. Og, sier han da han i sin ferd, var funnet som et menneske. Så fornedret han seg selv, og ble lydig til døden. Ja, døden på kors. Det var en som var villig til å fornedre seg selv til de aller dypeste dybder. Først kommer Gud ned og blir et menneske. Så tar dette menneske og gjør seg selv til alles tjener. Og så tar denne som er alles tjener, som gikk omkring og gjorde vel og helbredet alle de syke som var overveldet av djevelen. Han går opp til korset og endelig gir sitt liv og lar sitt blod renne. Fordi han ønsker å demonstrere. Her er det noe nytt som skal skje. Her er det et vendepunkt. Her er det noe som betyr mer enn noe som helst annet. Her er at straffen blir tatt. At skylden blir betalt. At gjelden blir fjernet. At skammen blir tatt bort. Så hvem du enn er, om du føler skyldfølelse, så tok Jesus skyld på seg. Om du føler du fortjener straff, så har Jesus tatt straffen på seg. Om du er skamfull for hva du har gjort, og du kan ha gode grunner for det, men om du er det, så vet at han som er herlighetens Herre, han tok skammen på seg, og tok din skam opp på skammens tre. For at du skulle få kle deg i hans herlighet. For at vi skulle få del i hans nåde, hans godhet, hans kjærlighet,
at alt dette som vi mangler, skal vi få det. Det er et sentralt tidspunkt i verdens historie. Og det er da Gud kom ned i kjød og byttet ut hva vi var med hva han ville gi oss. Hvor han tok alt på seg for at han skulle gi alt til oss. Og vi har denne åpenbarelsen, dette budskapet. La oss aldri redusere korset til et møbel. La oss aldri redusere korset til et smykke. La oss aldri redusere korset til en handling vi skal gjøre. Men la oss alltid vite at det sentrale for oss og for alle, det er Jesus Kristus, hans korsfeste. Han hang der i en hensikt, i en evig hensikt, fra evighet av, bestemt av den levende Gud. Der skal vendepunktet komme. Der skal det skje. Der er gjelden og skylden og skam betalt. Der er frihetens time utgått. Der er det fullt. Skal vi reise oss opp? Det er sikkert en sang etterpå. Den skal vi bare vende oss til. Og så kan du takke for hva han har gjort for deg. Hva han har gjort for deg. Og hvis du er i tvil, så vidt han har gjort det for deg. Han vil bare at du skal komme til ham og si, Herre, takk for hva du har gjort. Jeg vil omvend meg fra min synd og ta imot din frihet, din kjærlighet, din tilgivelse. Herre Gud, halleluja. Å Herre, vi er så små. Vi er så svake. Vi er så lite verdige å se. Men takk Jesus at du, Herre, tross alt dette så kom du ned. Du kom ned som et menneske. Du kom ned som en tjener. Du kom ned og la ha ditt liv og gjort deg selv i korsfesten. Å Herre, for at du tok vår skyld. Du tok vår synd og ga oss din rettferdighet. Du tok vår skyld og ga oss din frihet, Herre. Du tok vår skam og ga oss av din herlighet. Å, kjære Gud og Far, takk for den store utsettelsen som fant sted på Golgata kors. Og at den ikke bare fant sted, men at du viser din rettferdighet. Og viser din kjærlighet. Kontinuerlig, Herre. Ikke på et kors som en gang stod, men gjennom ordet om korset, som forteller budskapet om den store åpenbarelse som du gav. Jeg ber deg for hver eneste en som er her. Om noen er skamfull, la deg kaste skammen av, Herre, ved ditt kors hvor du ble til en skam for oss. Å, Herre, om noen føler på skyld, la deg kaste skylden av, og ta del i, Herre, det du har gjort, at du renser oss fra all synd. Om noen føler at jeg er syndig tvers igjennom, så ber jeg deg, la de komme og kaste det av i Golgata, og la en dråpe fra blod, av blodet berøre den. Å, Herre, at ditt blod må rense ifra all synd. Og så ber jeg deg, Herre, for alle selv rettferdige fariseer. Alle av oss, Herre, som kanskje er de fleste av oss som gang på gang har prøvd og tenkt at vi skal gjøre det bedre. Takk, Herre, at du har gjort det alltid for oss. La oss se opp til deg og stråle av glede. La oss se at du er herlighetens Herre som døde for oss. Og la oss alltid forstå at du døde for oss og ta det som utgangspunkt. Før vi går videre for å møte deg. Be deg, Far, i Jesu navn. Amen. Halleluja. Ja. Lyser deg i Jesu navn. Amen.